I dag skal jeg prøve et verktøy fra Gardena. Det en løvoppsamler som jeg egentlig har gledet meg veldig til å prøve. Her det litt deler, så heldigvis så det også en bruksanvisning. Jeg fikk denne her for å rett og slett teste den, fordi jeg har veldig mye barnåler på plen. Så nå har jeg fått tilsendt den i sine enkelte deler, og her det altså et nett som skal samle opp løvet. Her ser man tennene som skal da dra opp løv og bøss, og dette her jo kjempefint og mykt for plen. I tillegg så har jeg da et hjertetre som står ved siden av her, og det har kastet fra seg nesten alt sammen nå, så nå lukter det søtt som nybakt kake i hagen. Og det jo kjempedeilig. Hjertetre jo et tre som morsomt gjennom hele sesongen, fra tidlig til sent, og en av mine store favoritter. Disse delene jo da å sette sammen, enkelt tror jeg, for det ikke så mange av dem. Jeg jo ikke så flink til å lese bruksanvisning, så kanskje jeg skal ta et kjapt titt i den først. Nettet skal i hvert fall innimellom her, så det en... Dette jo nesten som å sette opp telt, så det jo dødskult. Sånn. Der sitter da første delen av nettet mitt på, og så har jeg klart å gjøre feil. Ok, les bruksanvisningen, folkens. Så må jeg gjøre en gang til. Å, herre min. Litt bråhast også, fordi jeg har jo lyst til å prøve dette her, så det jo... Benytte dagene innimellom hvor det oppholdsvær og fint vær. Det har jo høljregnet store deler av høsten ellers, så det her. Da den på plass. Så snurrer vi den rundt. Og så spenner vi den inn i det andre sporet. Så på den måten her så har vi nå nesten løvsamleren på plass. Se, kjempefin. Det som er barnevann, dette her. Da monteringen ferdig, så nå jeg veldig spent på hvordan dette her vil gå videre, for at nå skal jeg teste ut både med barnåler og vanlig løv som ligger rundt omkring her. Det som litt smart her, som jeg ser, det at denne her kan da justeres, at den da bare tar det overfladiske, altså helt oppe, eller at den da skal komme tettere på gresset og dra opp da sånn som barnålene, som jeg tror sitter litt ekstra godt fast. Kjempespennende, så nå tiden inne for å kjøre litt rundt og se hvordan det funker. Dette her dødskult. Det funker jo. Den tar også barnålene, må ta et par ganger sånn at den tar litt på kryss og tvers. Etter et par runder med den så ser jeg at den tar jo alt løvet, men den tar jo også nesten alle barnålene. Selv de som har da filtret seg godt nedimellom, så bare kjøre litt på kryss og tvers. Vipp, så har den tatt alt sammen. Nå jo da hele denne her balja full av barnåler og løv. Akkurat som jeg hadde tenkt meg. Og i stedet for å drive og rake opp og styre og stelle og dra disse hevene rundt omkring, så tror jeg denne her nå bare kan klipses enkelt av der. Kan man ta med hele greia og putte i komposten.